etter campen så har jeg blitt sånn ordentlig optimist og tror liksom at alt ordner seg til slutt. Alt kommer til å gå bra liksom. På skolen så oppfører jeg meg mye bedre enn det jeg gjorde før jeg begynte på Guttas Campus. Du lærer deg hvordan du skal oppføre deg i klassen, hvordan du skal få motivasjonen til skole, og du skaffer deg mange nye venner også. Det var så bra stemning. Etter vi hadde blitt ferdig med de skoletimene, da var det bare gutta var samlet hver kveld. Det kan gi deg mer motivasjon. Det kan endre deg. Det kan endre deg på en bra måte. Jeg ville ha en ny sjanse på å forbedre meg på skolearbeidet mitt, som jeg da har klart på grunn av Guttas Campus.